Vi er på tur. Kursen mot Surnadal, Møre og Romsdal. Pitstopp på Orkla Pizzagrill. Det faen, jeg har lagt igjen lunge. Hello, live from the OCG. Same. Jeg klarer ikke helt å bestemme, så jeg må ta ut det her. Ja, jeg gjør det. Ja, og Birk skal ut og shredde i morgen. Ok, da. Alan, jeg klarer. Jeg hadde vært en drit i å kødde, da. Faen, var ikke noe kødd. Faen, så hjertelig. Svingen her skjedde. Ut her. Liten touch. Det er jo det jævla spennende, ja, eller? Oppe på morgenen og ut til vatten. Vi jobber litt. Fy for maten, vet du. Ja, har du vann din, da? Ja, du har noen håndmikker her. Ok, vi må kjappe oss før sola går ned. Hva er... Jeg er så bekymret. Nei, veldig rett ned, skal vi gå, ja. Ja. Veldig konsentrert. Hjelp deg. Når har vi snut, ja? Vi kommer opp der, så er det et fjell bak. To, ja. Nei, det blir mørkt tre. Ja, vi kjører den på sola går ned. Ja, og hvis vi når sånn skade seg, så er det halv to. Men skade seg er jo ikke så mye, da. Turen i gang. Startet. Kårvatten. Fjellgård. Destinasjon. Hva faen? Tydalsnebba. To timer gå inn nå. Vakre omgivelser. Så kan vi se toppen. Tydalsnebba. 13-1400 meter. Full sol. Gutta har det på stell. Den jorden her, sånn. Kan gjøre tracking nedover her, da. Stoppen. Der er vi. Der er vi bak. Stoppen. Klar for nedkjøring. Mot Kårvatn. Ah!
klarer du ikke å nytte deg. Jeg hadde så jævlig syre. Faen, sliten. Hele fjæsa turen. Hæ? Jeg hadde så syre. Poppe en bull. I prinsipp. Idyllisk stedet. Idyllisk. Så ser jeg med Jotun en sønn. Det er godt, ja. Uten mat, drikke på tur. Stilongs. Stilongs. Nei, men det er det som er greia, at jeg trenger ikke. Spy, da. Spy. Må jeg ringe? Nei, må jeg. Tidlig på sesongen. Stein. Vart noen saftige ripa? Vart ikke det, må jeg ringe? Tok hele sålen. Hello, Jerry. Jerry is... Jib school, come on! Jib school! Åh, jeg ble kikket. Åh! Yeah, that's not a jib, man! Åh! Åh! Jerry's! Så mistet GoPro-kameraet. Gå halvveis opp igjen. Jadda! Øy, øy, øy! Det blir så mye penger. Lull! Du feiler!